Du var helt tipptopper. Husk på mer musikk. Tusen takk. Vi hadde liksom hoppet litt på det her. Det er litt rart med ekstra nummer, liksom. Fordi at stort sett så vet du at hvis ikke du dreter deg helt ut, så gjør du ekstra nummer. Men det er liksom en sånn avtale mellom dere, at dere klapper, og vi bare tusen takk for oss, nå går vi! Og så bare, velkommen til! Stor applaus til lydmannen vår, Hans Petter. Believes in all that you say. I am the one who never knows how close she is. I am the one who's parallel up front, behind, at the same time. Breathe out.